bunnen av tabellen. Men nå altså Rosenborg borte mot Vålerenga. Sørlund opp og vinner den første. Vålerenga som tradisjonelt på hjemmebane her. Skal ut og ønsker å bestemme. Duke som prøver seg. Trekker skulle fra Duke. Vi ønsker det på Andre Hansen. Og betalning i nydelig til kampens første avslutning. Hopper rett på Andre Hansen da. Og da har Rosenborg keeper brukbar kontroll på det. Skulle jeg ta en fint oppsøke det. Og forsvaret til Rosenborg. Stenger med Bård Finne. Alt i åpne, sier dommer. Bård Finne. Ja, det er rimelig bra dette. Andre Hansen lar spillet gå. Og han klasker den ballen i stolpen. Spørsmålet om som har vært med på mye. Rosenborg desperat tilbake med mange spillere. Johnson skyter! Over alle tenker! I samme
laget også. For der over, sier Svein Åbarbo. Vi fikk all den dramatikken vi kunne ønske oss. Det ikke vanskelig å føle med et tappert Vålerenga-lag. Rosenborg gjeninntar tabellelsen fra Brann, strålende rekke. En alldeles herlig